Halla, Force Norway her, og i dag skal jeg egentlig bare fortelle at jeg skal ha en livestream på YouTube klokka 7. Jeg hadde satt utrolig stor pris på om dere kunne ha delt streamen, fordi ja, jeg setter utrolig stor pris på det. Fordi at det er veldig morsomt at mange hadde kommet innom. Jeg føler at det er alltid så lite folk som ser på streamsene mine. Det er sånn 20 og sånn, men jeg har sett mange andre som får helt opp i 60, og de har like mange følelser som meg, men da er det noe å si hvor mange aktive du har òg. Men iallfall så håper jeg dere kommer innom. Så jeg skal spille Minecraft på The Hive, så det blir veldig moro, tror jeg. Så ja, da snakkes vi, folkens. Ha det bra.